Det er mange millioner oppdrettslaks langs kysten vår. Tenk om hver av dem kunne få sin egen helsejournal. Tenk om slik teknologi kan bekjempe sykdom og lus, samtidig som forvaltningen forenkles og digitaliseres. Det er faktisk mulig. I en enkel merd er det 200 000 fisk. iFarm er en teknologi som gjør det mulig å gjenkjenne hver fisk og gi den en egen helsejournal. Laksen ledes gjennom iFarm-sensoren hver gang den søker til overflata for å fylle luft i svømmeblæra. Avanserte sensorer registrerer fiskens utvikling og gjenkjenner hvert individ. Sykdomstegn og lus detekteres på et tidlig stadium. Fisk som trenger behandling kan sorteres skånsomt ut og behandles. Dette forbedrer velferden til hvert individ og vil redusere dødelighet i sjøfasen med 50-75%. Når vi samler data fra alle oppdrettslaks i hele landet, ser vi virkelig verdien av digitaliseringen. iFarm kan gi oppdrettere og myndighetene tilgang til alle ønskede data og analyser av fiskehelsa, lus og biomasse i sanntid. Med iFarm blir sjømatnæringen mer lønnsom og mer bærekraftig. Detaljert kunnskap om millioner av individer vil forenkle og forbedre offentlig forvaltning og gi trygghet til forbrukerne.